Hallo Geir, velkommen tilbake til Alternativ Media. Takk skal du ha. Ja. Ja, jeg vet ikke om du har fulgt med programmet eller hva du har holdt på med, men vi har snakket litt rann om ulv, og så har vi snakket litt om strøm, og så har vi tenkt å snakke litt med deg også da, blant annet om Oslo da. Men først, hvordan er det hos dere? Har dere noen løsning på ulveproblemet dere? Ja, vi har det vi synes det er så viktig, så vi har til og med programfestet et forslag. Mm. Det gjorde vi da før valgkampen i fjor. Etter litt diskusjoner så kom vi frem til det at vi ville prøve å bygge bro mellom de som hater og de som elsker ulv. Mm. Vi skjønner begge parter, og vi forstår veldig godt at landbruket eller de som bor på landet kan føle det som en belastning å ha ulv i nærområdet. Det kan vi selvfølgelig. Men på den andre siden så kommer vi ikke unna det at selv om ulven har vært utryddet lenge, eller ikke så lenge, den har vel vært så å si utryddet, det var kanskje et par tre eksemplarer igjen i grenseområdene på det laveste, så er det en naturlig del av norsk fauna. Det er det. Sånn som de tre andre store rovdyrene, jerv, gaupe og bjørn. Og jeg synes nok kanskje at naturen vår fortjener å beholde disse store rovdyrene, og at vi fortjener det også, for jeg synes en sånn teletubb i natur som består bare av rosa harrypusser blir litt kjedelig, eller kyr. Jeg vil gjerne ha den komplett hvis jeg kan. Men som sagt, jeg kjenner mange bønder, og jeg skjønner veldig godt at mange betakker seg. Men det vi da har prøvd er å foreslå en endring i rovdyrerstatningen, slik at man får betalt for estimert rovdyrbestand i nærområdet, og estimert belastning. Mm. Slik at da blir det en, hvis man greier å håndtere dette greit med rovviltsikring av tamdyr og, ja, altså, og dette med folk og fe, nå er det ikke så veldig farlig for folk, men jeg skjønner frykten også da, for det er jo et dyr som man ikke har helt kontroll over selv om de er veldig sky, så vil man da få betalt for den belastningen det måtte være. Man får da ikke betalt for eksempel sauedrap, hvis man skal si det så stygt, det synes jeg er et stygt ord, men ulven skal jo bare, stort sett bare følge instinktene sine, men da får de betalt for det at rovdyrene allerede oppholder seg i området, og det kan bli en veldig fin inntektskilde hvis man foretar fornøden sikring. Mm. Og da må man investere noen av de pengene i sikringstiltak. Ja. Sånn som vi har sett litt på elektronisk overvåking av dyr og droner og gjeting og det som måtte være, så kan det hende at det budsjettet for rovdyrerstatning totalt sett med opp en del, men det kan da legge olje på vannet i forhold til den striden som er mellom rovdyrelskere og rovdyrhatere. Så vi håper og tror kanskje at vi kan få til noe der. Det har vært et forsøk i hvert fall, men vi forstår som sagt begge parter, jeg bare undersøker det en gang til. Ja. Det er en litt sånn tilnærming til den svenske modellen da, med at man subsidierer bedre beskyttelse til husdyrhold. Ja, det er helt riktig, men man behøver nødvendigvis ikke å linke pengene direkte til sikringstiltak, det blir litt opp til de som er berørt. Mm. Men hvis de er flinke til å bruke de første par årene med tilskudd til å få i gang sikringsanordninger, så kan resten bli en nettoinntekt. Det er min plan. Ja, ikke sant. Det høres ikke dårlig ut. Ja, det er sånn at man har lyst til å ha flere ulver i området, for det er flere ulver, det er mer erstatning. Ja, ikke sant. Det er jo mange som må nevne det her med at ja, men da kan ulven være veldig hard med byttet sitt. Da. Men det er faktisk en del sau som går seg fast i skogen og står fast også, og som da vil svettgjæl, og det er noe i hvert fall dyreplageri. Når sauer går seg vill og de ikke finner dem igjen på beite,
Det så de enten fryser eller står fast i myr eller et eller annet sånt. Det jo ikke noe særlig god løsning det heller. Nei, det derfor vi må inn med Pyrenea-hunden også, ja. Ja, og Siv jo en knallhard tilgjenger av statssubsidierte gjetere som har hunder. La oss si at vi har hatt en 20-30 sånne på 400-500 000 i året i lønn, som har ja. Eget hundehold, som passer på ja, det her. Ja, de beskytter jo budskapet sitt, ikke sant? De beskytter søven, de beskytter det som er rundt seg, altså det, ja, de går imot bjørn, de går imot ulven, de tar vare på det som er der, så hvorfor ikke? Inn med Pyrenea-hunden. Ja, vi har... Ja, jeg helt enig. Ja, vi har selv hatt Pyrenea-hund, de er umulige å dressere, men det kanskje de har instinkter som gjør at de gjør en kjempejobb der. Ja, men de er herlige. Ja, altså, vi jo er nemlig tidligere eier av Pyrenea-hund, og har ført med det nøye, da. Og i Romania så sender jeg med Pyrenea-hund alene, ut med sauen. Og det ligger jo ut en film ifra det, og der ser du jo en flokk med pyrenerer som fer og går og virrer rundt sauene hele tiden, og der ikke en eneste sau som blir tatt av hverken bjørn eller ulv eller ørn eller jerv. Fordi det er jo, i debatten så er det jo litt sånn den store stygge ulven sin feil bestandig, og så viser det seg at det er vel egentlig jerven, og ørna er jo en tjuvradd og jag sau utover skrenta da, spesielt når de beiter på i bratt terreng da. Så kommer ørna og flyger han ned, og så jager hun sauen sånn at sauen sprenger ut om stupet, rett og slett. Sånn som indianerne jakta bison. Ja. Så det. Nei, men jeg håper at våre barnebarns barn kan få oppleve å se bjørn og ulv og jerv og kongeørn i norsk fauna i tiden fremover. Jeg håper jo det også, og at alle kan være happy med det. Jeg vil jo helst ikke at noen skal lide overlast, så vi må prøve å få til en løsning der. Ja. Og det er som du sier, det er en del av natur- og kulturarven vår også dette her, så det er liksom ikke bare å utrydde dyrestammer som var her før oss. Nei, du så jo fjellreven på Oppdal var jo på tur bort innom, men de klarte noe heldigvis å berge stammen der da, så det kommer flere. Der har de gjort en fantastisk jobb da, på Oppdal med fjellreven. Ja, kjempebra. Så det, og den holder jo en del gnagere, hun og en del gnagere dreier jo på en del sykdommer. Og når vi snakker om sykdommer, covid, den dreier med seg mye syke politikere, synes jeg, for tida. Hva vil du si til den kommentaren? Altså, ja, demokraterne har jo vært kritiske en stund. Vi prøver å være realistiske, men vi ser at vi opererer i et minefelt av desinformasjon, for det norske medier gjør jo som vanlig ikke jobben sin. Men man ser jo at den fjerde statsmakt, den har jo nærmest abdisert. Ja. Og de har bestemt seg for at folk skal vaksineres, og at hysteriet skal fremmes. Og dette er ikke bra, det er veldig betenkelig, og det stinker av hele opplegget når det blir så ensidig. Vi ser at det er ensidig, for vi har andre informasjonskanaler, så vi ser at her er det informasjon som blir underslått. Og når det gjelder dette med vaksinering, så er det et kapittel for seg. Dette er jo ikke en vaksine. Det må jo alle innse nå. Den gir ikke immunitet sånn som en vaksine skal. Altså, jeg tar stivkrampesprøyte hvert tiende år, og så tar jeg polio hvert tyvende år. Jeg har aldri hatt blodforgiftning, og jeg har aldri hatt polio. Jeg synes de to vaksinene der, synes jeg fungerer så bra, at de tar jeg med glede. Jeg tar stivkrampe hvert tiende år, og så tar jeg polio hvert tyvende år. Stivkrampe er litt viktig da, den er kjempeviktig, for det er så bare, hvis du tramper på en spike for eksempel, og ikke tar stivkrampe, så kan det være så enkelt, og så blir du bedt av et dyr, så er det så enkelt, og så du kan faktisk bli syk. Men den her injeksjonen i forbindelse med covid, den synes jeg ble litt dum, fordi først så sa media og regjerende politikere på Stortinget, så ta en vaksine, så er vi ferdige, da kan vi åpne landet. Og så rakk det jo ikke engang å få gitt ut en vaksine til folk, før de plutselig måtte ta to for at landet skulle åpnes. Og så tre, og så hører vi nå at amerikanske soldater har tatt 8. Du var så fullvaksinert etter andre vaksiner, sa de i dette landet. Ja, men nå når jeg kikker i det høringsnotatet, altså det høres jo ut som et brudd på de reglene som kom etter Auschwitz i krigen. For etter Auschwitz, for i Auschwitz, så drev de jo tvangsvaksinert fangene, og så hadde det forferdelige konsekvenser. Riktig nok så fant de en del medisin som fungerte imot sykdommer,
Men her rettferdiggjorde ikke midlet å bruke mennesker som forsøksobjekt, det var ikke tillatt. Men når jeg leser det høringsnotatet som ut på høring, og som har svarfrist 4. mars nå, så står det jo der at det frivillig å ta vaksine, men du får ikke lov å jobbe. Og de kan ta fra lønna di, og de kan ta fra reisefriheten din, de fire frihetene som skulle være, som var argumentet på 90-tallet for at vi skulle gå inn i EU, de skal nå fjernes, hvis du ikke gjør som de sier. Og, altså, hva fristen for det her høringsutvalget forresten er jo da 4. mars, hvis at folk nå etter at du har snakket har lyst til å skrive inn, for her mener jeg, her må folk virkelig ta seg tida og sende inn et brev hvis at de har lyst til å bevare friheten sin. Hva er det som foregår, Geir? Hva er det som skjer i landet vårt når de kan finne på å gjøre sånn mot sitt eget folk? Nei, dette er skummelt. Det er demokratiet er på en måte satt til side. Det er jo en stund siden vi har hatt noe vi kan kalle folkestyre i Norge, og avstanden til de folkevalgte har bare blitt større og større. Jeg lurer litt på hvorfor ikke de folkevalgte foretar seg mer nå. Det virker mer som man opptrer som en slags papegøye i forhold til overnasjonale fora, som setter betingelser og forteller hva vi skal gjøre hele tiden. Og det er uten nasjonal kontroll. Det plager oss som er så nasjonalt innstilt som vi er i demokratene. Og vi vil gjerne ha tilbake suvereniteten og den nasjonale kontrollen med alt vi gjør og alt vi sier. I hvert fall hva politikerne utretter. Det skal gjøres til det beste for det norske folk og for Norge på kort og lang sikt. Ja. Så nå er ting litt ut av kontroll, og som du er inne på her, så gjør man nå en del ting. Man prøver å få innført en del ting som er i strid med Nürnbergkodeksen. Mm. Det som kom ut av oppgjøret etter 2. verdenskrig, hvor man lærte ganske mye. På den lærdommen så bygget man da disse reglene, disse internasjonale reglene, som nå brytes i forbindelse med alle disse smittetiltakene. Og i det forslaget som er til høring, så åpner man jo blant annet da for dette covid-passet, det er jo egentlig det dreier seg om, som er rett og slett et kontrollverktøy som gjør at man kan implementere en del andre ting og herse med folk. For man kan åpne for veldig mye mer enn vaksine i forbindelse med et sånt kontrollverktøy. Så kan man pålegge folk alt mulig rart, og så vil dette sertifikatet da, på en måte da, være sjekkpunktet ved enhver anledning. Og hvis du da, når du da registrerer sertifikatet ditt, da, hvis du for eksempel skal inn på en restaurant, så kan du jo egentlig flashe alt som hefter ved deg som person. Hvor flink du har vært, hvor slem du har vært, og om du i det hele tatt fortjener å få bestille middag der. Eller om du fortjener å reise til utlandet, om du fortjener å få jobb, om du fortjener å få lønn. Vi kan bare se til Kina, som har dette sosiale kreditsystemet sitt. Hvor langt det kan gå. Og det er forferdelig skummelt. Særlig for frihetselskende nordmenn, så vil dette være et mareritt. Så ja. Dette må vi bare få lagt dødt. Men et sånt covid-sertifikat har ingenting å gjøre i Norge, og ikke noe å gjøre i den siviliserte verden, eller i verden totalt sett. Så det må vi bare få stoppet, og folk må skjønne hva det innebærer. Og man må sette ned foten nå, for senere så er det for sent. Hva er motivet til Støre og Solberg og hva heter hun i FRP? Han har glemt det. Listhaug. Og Moxnes og Lysbakken og det gjengen der. Hva er motivet deres for å akseptere en sånn behandling av det norske folk? Hvorfor har våre stortingspolitikere eller partiledere i de stortingspartiene da, Altså, hvor har de fått denne ideen fra at de har den makt over det norske folk? Altså, hvor kommer den arrogansen fra? Ja. Ja, det lurer jeg på også. Den har jo bare blitt sterkere og sterkere ettersom tiden har gått. Og det er jo politikere på Stortinget som absolutt burde stått opp mot dette her. Det er også politikere som burde ha orientert seg bedre. Det jeg føler er at de fleste politikere er veldig dårlig orientert. Noen av oss bruker mye tid på dette som vi anser så viktig. Vi legger kanskje andre ting til side som man bruker kanskje i andre sammenhenger for å, som distraksjonsmetoder.
Mm. At man blir opptatt av andre ting enn det som egentlig gjelder, og det som er farlig, og det som, det som truer vår eksistens. Mm. Så det er viktig å prioritere, og jeg og mange med meg nå har jo valgt å prioritere dette, som vi ser som kanskje det mest eksistensielle av utfordringer akkurat nå. Ja, altså, hva skulle Støre ha gjort uten strømkrisa? Skulle han ha stått til ansvar for det han holdt på med da? Fordi uten strømkrisa så har han jo ikke klart å få fokus vekk ifra fascistiske forslag som ligger inn her da, som sier at hvis du ikke er innehaver av koronasertifikat, så kan du nektes å få betalt. Altså du kan nektes lønn. Og da... Og hvis du nektes lønn, så nektes du mat. Så med andre ord, du skal, det på byråkratisk novelleskriving, da, så sier de at hvis du ikke har koronasertifikat, så kan du få lov til å svelte ihjel i Norge. Og du kan få mist huset ditt, og du blir kastet ut i snøskavelen for å fryse ihjel, sånn som de gjorde under den katolske okkupasjonstiden. Ikke sant? Ja, det er helt riktig. Altså, det gir uanede muligheter for kontroll og for sanksjoner når man har et sånt sertifikat. Ja. For du kan egentlig da bare i det store systemet bli merket rødt. Ja. Det vil si at du får ikke adgang til noe som helst. Du skal kanskje ikke ha lønn, du skal kanskje ikke få ta penger ut av bankkontoen din. Mm. Det er veldig mye som kan gjøres av sanksjoner mot deg hvis ikke du er samarbeidsvillig. Ja. Så dette er veldig farlig, og det andre er at det åpner for tvangsvaksinering. For det, hvis du ikke er vaksinert, så får du i hvert fall rødt på kortet. Og disse vaksinene er jo endeløse, for skal vaksinen være såkalt effektiv, da, som de har regnet seg frem til nå, etter at de begynte med at den var 95% effektiv, så må du altså ta en ny vaksine hver fjerde måned. Ja. Hvor mange år holder du da? Altså, hvor mange sprøyter i året må du ta før du betraktes som sprøytenarkoman? Ja, det var jo samme som han i Argentina, så var det ikke Argentina. Nei, og Meksiko. Meksiko, ja. Presidenten i Meksiko, han sa jeg nekter å innføre en regel som gjør mitt folk til sprøytenarkomane. Ja, for det er akkurat det man her gjør. Ja. Du blir på en måte sprøytenarkoman, for sånn at du mister en god del rettigheter og goder, og kanskje muligheten til å leve liv i det hele tatt. Hvis ikke du da følger denne vaksinerekken. Ja, men kjære, så det er viktig å satt ned foten nå. Ja, det er kjempeviktig, og ikke bare det, men altså, det er fortsatt det immunforsvaret vi har, ikke sant? Du kan ikke holde på å sprøyte inn i all den giftstoffene som de mener at vi skal ha. Altså, hvor blir det da? Altså, de samme folkene, de sier jo det i abortspørsmålet, så sier de «my body, my choice». Ja. Men i sprøytesammenheng så er det ikke «my body, my choice». Hva er det som får politikere til å være så firkantet at de kan skille på de to sakene? Hva er det som gjør at noen politikere ikke ser at det er reinspikket galskap? Hvis det er galskap, og jeg tror veldig mange reiter en sånn sprøyte når de først har bestemt seg, høyere, altså som en verre ting enn å bli voldtatt. Så det man gjør er egentlig å legalisere voldtekt, spør du meg. Altså hvis jeg skal sette det litt på spissen. Ja. For hvis man innfører vaksineplikt, da, eller vaksinetvang, og sånn som vi ser nå dette forslaget, så er det akkurat det som ligger i kortene, at de eventuelt klubber det, at hvis de anser det som farlig nok, og det blir jo en veldig subjektiv betraktning, vi har sett masse subjektive betraktninger nå i forhold til COVID-19, hvor farlig det er hvis de sier at dette er så farlig, at her må alle vaksineres, så er det plutselig vaksinetvang, og da har vi ikke noe mål. Ja. Altså din stemme representerer ca. 33 000 stemmer, litt over det. Når du stiller et spørsmål til stortingspolitikere, tar de dine spørsmål alvorlig, for de svarer ikke på mine? Nei, du vet, vi er jo systematisk boykottet av hovedstrømsmediene, demokraterne. Da de skjønte at vi var i ferd med å nå sperregrensen, så ble det helt svart. Alt gikk svart. Vi kom ikke på noe sted. Og det er klart at det er et stort marked for demokratenes politikk, og vi har et veldig gjennomarbeidet program, og det er jo sånn at hvis noen har lest programmet, så vil vi jo aldri stemme noe annet. Men det skjønte også mediene, at hvis vi nå gir dem 10 minutter på Dagsrevyen, så er de over sperregrensen. Så det fikk vi aldri. Vi fikk aldri noe som helst. Etter januar 2021, så var det helt svart. Ja.
Så, og da, vi kom jo ut i begynnelsen av februar, vet du, på 2,5% og full fart. Ja. Da er jo 4% gått inn for rekkevidde med den farten vi hadde. Og vi var jo toppa jo på 3,5% i juli, og så klappet det sammen av uvisse årsaker, men det var nok noen som spredde et rykte om at en stemme til demokraterne bortkastet, men det er det jo ikke. For nå har vi ressurser til å kjøre valgkamp i kommunevalget, og det har vi også til stortingsvalget, fordi vi fikk så mye stemmer som vi gjorde, tross alt. Klart det var en liten nedtur, for forventningen var så høy. Men vi er rustet til å gå og kjøre løpet videre, med eller uten hovedstrømsmediene. Det kommer til å ta litt lengre tid, men vi kommer. Ja. Og så får da NRK bare snu ryggen til, og så late som vi ikke eksisterer, men det er begrenset hvor lang tid de kan gjøre det, tror jeg. Vi vet av alle de 9 partiene som står på utsida, og vi kommer til å prioritere dem, fordi de prioriterte oss. Så enkelt er det. Og det, så vi glemmer ikke folk som med oss. Og så, jeg husker jo, jeg var jo selv med i politikken tid, og da var det jo kommunevalg, og da var jeg jo dritheldig. Jeg fikk inn 18 leserinnlegg i lokalpressa uka etter valget. Så, ja, ikke det sant? Altså, det sånn... Ja, litt artig. Ja. Litt artig må man ha det med Arbeiderpartiets journalister som er spredt rundt omkring. Jeg har jeg mener jo at kommunevalget, hvis vi ikke er sprøyta ihjel av covid-vaksine enda det valget kommer, hva skjer der? Får dere opp noen lokallag rundt omkring? Er det full mugge på organisatorisk nestleder i partiregistrering? Ja. Yes, det er det. Nå er det mellomvalgård, som det heter, og da jobber vi mye med konsolidering og organisatorisk ekspandering. Og nå har vi etablert en god del lokallag, og det er veldig mange i Røynda nå som kommer før sommeren. I forrige uke så var jeg i Sarpsborg og på Hedmarken, og var med å etablere lokallagene der med årsmøte og valg av styre og så videre, og det er jo det vanlige prosedyret, og det, nå skjer det over hele fjøla, nå er det snart Tromsø for tur, for eksempel, og veldig mange andre. Så det blir mye reisevirksomhet på undertegnede, og en del andre i sentralstyret, for vi vil jo gjerne være med og velsigne disse lokallagene, som jeg er veldig glad for å få, ja. Med oppholdende medarbeidere, som kommer til å kjøre kommunevalget for oss, tror jeg er veldig bra, og vi er nødt til å ha folk på bakken, ja. Ute i kommunene. Det nytter ikke å sitte sentralt med en joystick og styre valgkampen når det er kommunevalg, så vi må ha folk overalt. Ja, ikke sant. Det er jo klart at noe må skje. Og hva fortell folket litt, hvis at, nå ser de jo partiprogrammet deres, og demokratene.org er nettsida ja. deres. La oss si nå at du sitter i en kommune, sånn som jeg sitter i Orkland kommune da, med ca. 13.500 stemmeberettigede, og så trenger du en kanskje 220 stemmer da, så er du inn i, det er ikke så mange vet du, det er bare, jeg husker når vi var Orkdal kommune da var vi jo litt mindre stemmeberettigede, da trenger vi bare en 180 stemmer eller noe sånt for å komme inn kanskje. Men la oss si at man kommer inn og får foten inn i det her hierarkiet. Hva kan en representant for demokraterne få utrettet på? Hvorfor er det så viktig? Man får jo ikke flertall, og man ser jo at partiprogram, du henviser jo til partiprogrammet du også, men man ser jo at partiprogrammet, det er det første han må hive i søpla når han kommer inn i en mindretallskoalisjon. For da blir det mikmakk og handel og bla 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 og ditt og datt, og så blir plutselig politikerne veldig rike, og så blir folket veldig forundret. Men hva kan en representant ifra demokraterne få utrettet som en person i et sterkt kommunestyre med innavla ordførere og enda mer innavla rådmenn? Hva kan en få utrettet? Vi får taletid. Og vi får mediedekning, da kan ikke media unngå oss helt, og lokalavisene er ikke så gale egentlig. Det er riksmediene som er de som legger opp på demokraterne i første omgang. Noen lokalaviser er faktisk ganske åpne for innspill, også fra oss som ikke er i styre og stell så mye enda. Men så lenge vi får en talerstol,
så vil folk bli oppmerksom på politikken vår. Og det var det vi håpet nå i forbindelse med stortingsvalget, og som jeg tror hovedmediene og de andre partiene, Stortingspartiet som jeg kaller det, for det bare et parti egentlig, de jo enige om nesten alt, de ville for enhver pris unngå at deres verste mareritt, demokraterne, skulle stå på Stortingets talerstol og fortelle dem hvor skapet skulle stå. Jeg tror det så enkelt. Når vi kommer inn i kommunestyrene, og du vet at det mye lettere å komme der, som du sier, for det 169 representanter på Stortinget, mens der det 1300 kommunestyrerepresentanter eller noe sånt som skal velges i kommunevalget. Så det mye større sjanse for å bli synlig der, og blir vi synlige der, så får vi 2 år på oss til å være synlige, komme i mediene, få eksponert politikken, enten om den blir gjennomført eller ikke, så kommer vi til å stå på, for vi relativt ukorrumperbare, vi ikke så veldig glad i kameler, så vi kommer til å være ganske sta. Og vi ikke hverken i kommunestyrer eller på Stortinget for å få nye venner for enhver pris. Det vi ikke. Men vi får noen allikevel i Kristiansand som fungerer ganske bra. Hvor demokraterne samarbeider med FRP blant annet, og også andre partier på Sørlandsstripa, og får påvirke politikken ganske mye. Og det å være det folkeombudet som vi gjerne vil være, og vi skal være folkets parti, det et veldig takknemlig... altså en veldig takknemlig oppgave nå, for det veldig få partier som det. De seg selv nærmest, som du også sier, og vi nødt til å være ukorrumperbare i det øyeblikk vi blir like opportunistiske og hva skal man si, griske da, som en del andre partier på folkets bekostning, så det vi ferdige. Så ja. det kan vi ikke være. Altså, vi har jo bare en sjans nå, det ved kommunevalget her, og forhåpentligvis ved neste stortingsvalg, og hvis ikke vi får gjort noe da, så jeg stygt redd for at Norge blir en liten nikkedokkestat for det europeiske våte drøm, som Hitler hadde, som Schwab har, som hun, hva heter det, i Tyskland, og Merkel der hadde jo, Merkel var jo. Jeg tenkte det var mørke, eller? Nei. Nei, da, det er klart det, men jeg kan ikke bare være snill heller. Jeg må være litt slem, og så klok av skade da, til velgerne. I Kristiansand, eller i Agder, der fikk dere jo inn masse representanter, og så plutselig så stakk en hel haug av dem av. Hva i verden kan vi stole på at Uglands disipler, de holder seg på plass, og de holder skuta rett veien? Det vel nettopp det du nevner nå, som øker sannsynligheten for at det der ikke kommer til å skje igjen, for å si det sånn. Ja. Vi kommer nok til å være litt mer påpasselige med hvem vi tar inn på listene. Det var vi nå også i forbindelse med stortingsvalget. Vi brukte mye tid på å sette sammen listene. Vi gjorde det. Nå skulle jo disse delegatene velges, men vi fikk jo kan du si testet vi har hjemmel da, for å teste det, kandidatene litt grann, og se om det noen fare for at ting skal sprekke. Jeg var rimelig fornøyd med listene, så jeg tror vi skal klare det også ved kommunevalget. Vi må gjøre en jobb også sentralt da, med å følge opp lokallagen, og så har vi også etter hvert et ganske sterke fylkeslag som kan gjøre en jobb på det, så klok av skade for å si, så tror jeg sannsynligheten for at vi skal oppleve det nå, kanskje mindre enn for en del andre partier. Si sånn. Ja, det er jo det jeg sier om den ene arbeiderpartisten som jeg virkelig liker, da, det er Trond Giske, da, så sier jeg en angrende synder ofte bedre enn en bortskjemt skitunge. Ja, ikke sånn er det faktisk. Ja, det er nok det. Hvordan vil du... Nå er det jo masse folk som dritlei, og de har funnet ut, vet du, det aksepterer ikke jeg noe mer, det her vil jeg gjøre noe med. Og så har jeg kikket i programmet til demokraterne, og så har jeg sett Geir Ugland på Alternativ Media, og så finner jeg ut at jeg skulle kunne gjerne tenke meg å gå inn i politikk, men jeg har ikke peiling. Jeg aner ikke hva politikk er, jeg aner ikke hva det går ut på, jeg skjønner ingenting av styre eller styres oppgaver. Har dere studieledere på plass til å ta imot et innrykk av nye folk i demokraterne? Ja, vi har en del studieledere, men vi ikke komplett enda. Det noe av det som står på agendaen nå, ved siden av det å bygge lokallag, det å få opp den studiebiten. For det klart at folk må utdannes litt på hva politikken går ut på, for det mange gode folk som ikke har vært i politikken før. Men nå skal det sies at det ikke rakettforskning vi driver med. Det ikke det.
Men man må vite litt om formalia, så man ikke plumper alt for mye på, kan man si, ting man ikke behøver å plumpe på. Og så når man har de viktigste kjørereglene innenbords, så er det jo egentlig bare å kjøre den politikken man tror på. Det er i hvert fall min filosofi. Så hvis man har en... Å være litt uredd. Ja, hvis man har en god medmenneskelighet i seg, så har man grunnlaget. Det er liksom yrkesskolen for å bli politiker, det at du må ha et godt hjerte. Og så, ja, og så stille dere... Helt enig i det. Vi har satt noen kriterier for hva vi mener en ideell stortingspolitiker bør ha. Og det for det første, så bør vedkommende ha livserfaring. Ja. Altså, det har ikke noe med utdannelse å gjøre, eller, egentlig. Det er viktig at de har levd litt, og sett hva livet går ut på. At de har yrkeserfaring, det er også en fordel. Men man kan selvfølgelig også være uføretrygdet, eller hva som helst, for det er også en form for liv man har der, som man lærer av, som ikke de som jobber kanskje lærer så mye av. Og så er det siste er utdannelse. Har man de tre beina å stå på, eller minst ett solid bein, så er det bra. Nå er det slik at det er mange stortingspolitikere og regjeringsmedlemmer som ikke har noen av disse tingene. Og det er foruroligende. Og det skulle nesten ha vært et krav for å være representert på Stortinget, at man har noe å rutte med. For jeg synes det er ille at man har betrodd landets viktigste embeder og forvalter enorme verdier og menneskeliv. Vi har for lite. Og ikke har det mest elementære kvalifikasjoner. Personlig så synes jeg det er opprivende når jeg ser det, når jeg ser en del CV'er og ser hva folk har utrettet og ikke utrettet og hva de kan prestere på TV, måtte jeg på å si. Ja. Så er det veldig betenkelig. Men jeg vet ikke om det er mulig i demokratiets navn å stille sånne krav, men det hadde vært ønskelig da. Altså, når man først skal ha 50% damer, så synes jeg i hvert fall at 50% av de damene burde ha husmor som bakgrunn, for det finnes jo ikke noe bedre enn det. Hvor var det du sprang når noe gikk ærlig? Jo, du sprang til mamma. Ikke sant, vi som er så heldige at vi hadde mamma hjem da. Ikke sant, vi sprang ikke til barnehagetanta som var ferdig utdannet på skolen. Det er vel kanskje forskjellen, det er vel kanskje i den grensa vi står også i dag i Norge, i den her digitale utdanningsstrukturen, hvor vi gikk fra storfamilie til kjernefamilie, og så fra kjernefamilie til singelfamilie, ikke sant? Og det her med barnehageoppvekst, det er jo fremmed for meg. Jeg har jo aldri vært en time i barnehage som liten. Så det er kanskje en liten kulturforskjell der også, men det jeg er veldig opptatt av, det er jo at folk skal unngå snubletråder som gjør at de slutter i politikken fordi at de har for dårlig skolering. Og du snakker jo om kvalifikasjon for stortingsrepresentanter, og det er kanskje det samme for kommunalt erverv, ikke sant? Men uansett så må man skoleres i... Hva gjør en organist? Hva gjør en polnest? Hva gjør en sekretær? Hva gjør en studieleder? Hva er pliktene? Fordi hvis ikke så blir det jo, for det vil jo alltid bli intern konkurranse om plasser, posisjoner, nominasjonskomiteer, velge og vrake, og eksklusjoner brukes i en del partier og sånn der, sånn, det er jo, ikke sant? Og det her er jo et politisk spill, som jeg kanskje mener at du kan advare folk litt imot det. Hva er det som kommer til å møte dem i det politiske spillet, ikke bare fra internt i partiet, men også fra andre partier, folk som prøver å veppe deg av benken ved å kalle deg ting, kanskje. Altså, hvor åpen må man være for offentlig skikanering? Altså, jeg er jo blitt kalt, fordi jeg hadde et lite stunt sammen med Lysglimt, som selvstendig representant med eget partiprogram, så stilte jeg til valg for alliansen og endte opp med stemplet rasist, nazist, fascist, Breviksvenn. Det var liksom, det var det beste rødsida kunne komme fram med i norsk politikk da. Det var jo å angripe meg på det, og så begynte jeg å lure på, si meg, har noen av dere sett videoene mine? Har noen av dere lest det jeg har skrevet? Nei, det var ikke så nøye. Det driter vi mobber deg ved assosiasjon. Ikke sant? Det er helt riktig, det er hersketeknikker. Det er ja, ikke sant? Det, mobbing er en hersketeknikk, og hvordan takler demokraterne folk, altså hvordan hjelper dere de representantene? Hva er samholdsregelen i demokraterne? For dere må jo passe på hverandre fra rett og slett
Antifa sin mobbekultur rett og slett som har dukket opp i det siste, det der venstre ekstremistene ifra både og de jo godkjent, de får jo alle sine leserinnlegg inn i aviser som Nidaros og alt sånt der, sånn, og det har vi jo sett og til og med en professor i NTNU, vet du, han gikk jo ut og sa nazister og rasister popper opp under andre busker, løp ut og slå dem ihjel, ikke sant? Jeg skulle tro det var Trotsky som stod og deklamer. Han her professor på NTNU. Og så spør han da, hva mente du med det? Og så svarer han meg, ja, slå på ironifilter sin. Og så sier jeg, ja, men det blir litt rart når dem som lytter til deg, altså dine elever og Antifa og gjengen der sånn, dem står på gata og truer med å gjøre det. Da blir det litt merkelig. Altså, hvordan tar dere vare på folk oppe i det her steinharde kulturen som norsk politikk har blitt? Har dere noe system på det? Ja, det vi, for det første så bør vi ha en partiledelse som setter en god kultur, og sørger for at det internt går renhårig for seg. At man slår ned på mobbing og renkespill og ting. Det er mye jeg ikke liker med politikken, som man må være litt oppmerksom på. Og fraksjonsvirksomhet og egennyttig fraksjonsvirksomhet som regel. Det er viktig, i hvert fall i demokraterne, at man jobber for flagg og fedreland. At det best skikker det til enhver tid for vervet, at det blir valgt på noe demokratisk vis. Og så får det heller være da, hvis noen mener at noen andre er bedre skikket, så må man ta det som en mann eller kvinne, for å si det sånn. Så det kan man gjøre, og så må man støtte sine medarbeidere. Det er jeg veldig opptatt av, det har jeg også gjort i næringslivet bestandig. Ikke kaste noen under bussen, men ta støyten, stå på barrikadene som leder når det blåser, og heller gi medarbeiderne den æren de fortjener, for det er mange dyktige politiske arbeidsmærer som kanskje ikke kommer godt nok frem i lamplyset, men det bør de. Så i det hele tatt få en god bedriftskultur da, hvis man kan snakke om det, eller partikultur. Det tror jeg er viktig. Og så må de få nok selvtillit. Det er noe vi gamle ringlever etter hvert får. Vi vet hva vi står for, og vi kan bakke det vi sier med fakta. Og det er kanskje greie regler å ha med seg, også som nybegynner, at man kanskje har en faktabase for å gjøre hjemmeleksen sin litt, hvis man skal i en debatt eller diskusjon eller hevde noe i det hele tatt. Og ikke bare hevde ting for det man synes, for da blir man skutt ned etterpå. Altså i billedlig forstand, at noen har argumenter og fakta som motbeviser det de sier. Så det er visse sånne grunnregler da, som man bør leve etter, og så bør man alltid fremstå som sannferdig. Ja. For det, man hører seg selv i døra når man tar en spansk igjen, og man skal ha veldig god hukommelse for å juge seg ut av en del situasjoner. Vi har en del på Stortinget som ikke klarer det, og som ikke husker hva de har sagt, sier ting som opplagt kan motbevises der og da. Det er ikke særlig smart, for da mister man troverdighet, og den tar det tid å bygge opp igjen. Du kan ikke lyge i politikken før du har masse folk i media som kan dekke over løgnene dine. Ja, ikke sant. Det er det også, og den fjerde statsmakt, at ikke den fungerer, det er jo fryktelig egentlig. Det er det verste det norske demokratiet, og som demokraterne gjør noe med. Vi har et stort kapittel om det i programmet vårt. Ja. Hva vi skal gjøre med media. Vi skal ikke være slemme, men vi skal sørge for at media må stå på egne bein og stå og falle med sin egen troverdighet. Ja. Når de er statsministerte som nå, så skjer ikke det. Ja, altså, men det er jo ikke, folk får jo et inntrykk av at NRK er statssubsidiert, men det siste kulturministeren fra borgerlig side gjorde før hun pakka og dro hjem, det var jo å gi 285 millioner kroner til TV2, uten noen spesiell forklaring på hvorfor. Og så Marie Simonsen i Dagbladet, hun sier jo at hennes, på nytt da, i et sånt komedieprogram, da, så sier hun jo at hennes ønskedrøm, det er jo at Gro Harlem Brundtland tar over diktaturmakt i Norge, liksom. Det er liksom det beste ansvarlige redaktør i Dagbladet kan kvekse ut av seg, ikke sant? Altså, det betyr at de får jo litt penger under bordet her da, eller oppå bordet, og for så vidt. Spiller jo ikke noen rolle. Så det er dessverre veldig korrumpert alt sammen, og er det et sted det burde vært fokus på balanse, på politisk balanse, så er det i mediene. Ja. Men de er så opptatt av at det skal være kjønnsbalanse i bedriftene, styrer og overalt ellers, eller balanse på alt mulig rart. Men i mediene, der har man noe som heter redaksjonell frihet. Ja. Men jeg ser ikke det som en frihet som tjener folket, for det er egentlig frihet til å manipulere. Og det skal de ikke ha.
Nei. Så de er liksom uangripelige da, for den redaksjonelle friheten, det vil si at de kan skrive akkurat det som redaktøren eller journalisten synser til enhver tid. Ja, det er den redaksjonelle friheten, og sånn skal det ikke være. Men vi må kreve noe mer av mediene, og så må vi få slutt på disse krykkene i form av pressestøtte og mediestøtte, som vi har nå. Det var jo ille at også TV2 da kom inn i den gjengen som da ble avhengig av statsstøtte, og da må være servile i forhold til de som bevilger. Sånn blir det jo nesten automatisk penger hver år. Ja, men jeg vet ikke, jeg synes ikke amerikanske medier er litt, ja, Fox News har jo kommet på banen nå da omsider da, men tidligere så var det jo bare Alex Jones og Infowars som liksom satt fingeren på, hei, det finnes noe som heter New World Order her, kanskje du bør følge med politikeren din litt her. Fox News var jo blind som bibelske karakterer. Så media er noe merkelige greier da, og vi er jo media, og vi mener jo selv at vi er folkets media da, vi slipper til alle sammen til altså, for å si det på godt trøndersk da, everybody has the right to 5 minutes of fame, det er våres grunntanke da. Ja, det er veldig bra prinsipp det. Så ære være dere for det, dere er nøytrale, det er jo også noen andre som er ganske nøytrale, eller som ikke er komplette, men de er på en måte nøytrale, men de er en motvekt da, til mainstream media, som vi kaller det, som stort sett er venstreliberale og globalistiske. Og så har man da Reset og Dokument og HRS og noen andre, og så er det kanskje Nettavisen som ligger og vaker litt imellom. Og så har vi sånne som dere også, som da sier det som de andre ikke sier. Det er en veldig viktig komponent i det mediebildet vi har nå, for uten dere så hadde vi ikke visst noen ting. Da hadde vi vært totalt hjernevasket, men vi som gidder å følge med litt, vi blir jo ikke det, for det vi har dere. Og jeg abonnerer på en avis, det er Klassekampen. Den er riktig nok statssubsidiert den også, men de er også litt sånn at de kommer opp med ting som ikke alle kommer opp med. Ja. Og det er bra. Så jeg har begynt å følge disse litt mer perifere mediene, mye mer enn jeg gjorde før, hvor jeg bare hadde nese i Aftenposten og VG, jeg har selv jobbet mange år i VG. Og da ble det, nå kjøper jeg ikke dette i det hele tatt, for de har ikke troverdighet, jeg gidder ikke å betale 5 øre for å bli hjernevasket og løyet for. Nei, jeg har, så jeg har prydda 5 sider, og Sivar, vi har prydda 5 sider i Dagbladet, vi, og etter 4,5 timer så klarte jeg å konkludere med at jeg var refseren fra skogene, som bodde langt. Ja, veldig bra. Vi trenger mange sånne. Ja. Langt inn i det dype skoger i Trondheim. Det var media før. Ja. Hva sa du? Ja. Sa, media var jo sånn før. Ja. Ja, ja. Ja, det var det. Men altså, det er den evige lugna, de kommer frem med det, at de klarer å manipulere frem ting som ikke har med sannheten å gjøre, ikke sant? Det er helt forferdelig, er det. Og ja, vi har jo dere med Russland og Ukraina, ikke sant? Og det stemmer ikke helt 100% med det NRK sier også. Nei. Og det er også riktig, og det blir veldig unisont og veldig få alternative vinklinger, ja, og de kjøper da ting som åpenbart er det nesten infantilt, altså naivt fremstilt. Det er sånn at ingen burde kjøpe det, men alle mediene kjøper det likevel. Så du har mange sånne eksempler i internasjonal politikk, og også en del nasjonalt, hvor mediene er helt unisont enige om at sånn er det, selv om alle ser at det sånn er det egentlig ikke. Eller i hvert fall så er sannsynligheten veldig stor, og vi som har vært utenom internettet, vi ser jo dette ganske fort. Men likevel så hevder mediene altså dette. Ja. Men altså, det er mange eksempler, så jeg blir veldig politisk av meg på alle disse sakene som jeg mener er bare tull og tøys og løgn, men det begynner å bli alt for mye av det. Hvem skulle være politisk om ikke politikerne skulle være det? Men for å... Det kan være ting som ikke er nedført i programmet, så jeg skal ikke påstå alt for mye. For nei, men jeg håper jo at du stiller etter valg som deg, i kraft av den du er. Men det er en ting jeg lurer på. Altså... jeg fant en sånn artikkel på Facebook her, så står det, trodde dere i gutteklubben Grei var et tilbakelagt stadion, så har vi statsministeren er fra Arbeiderpartiet, riksrevisoren fra Arbeiderpartiet, sentralbanksjefen blir nå fra Arbeiderpartiet, NRK-sjefen er fra Arbeiderpartiet, sikkerhetsrådet er fra Arbeiderpartiet, leder i NVE, Norsk Vassdrag, ikke sant? Det er Arbeiderpartiet, stortingspresidenten er fra Arbeiderpartiet, Økokrim-sjefen er fra Arbeiderpartiet, Telenor-sjefen er fra Arbeiderpartiet, og
PST-sjefen er fra Arbeiderpartiet, sivilombudsmannen er fra Arbeiderpartiet. Hvordan går det an i et norsk demokratisk land å ende opp med all makten til å make or break enhver klage på offentlig sektor? Altså i verste fall så kan det jo bli sånn som han PST-sjefen som går ut som er medlem i Arbeiderpartiet og kamerat med Jonas Gahr Støre og Jens Stoltenberg, og så går han ut og kaller folk som sier «Hei, vent nå litt, jeg lurer på, virker den her vaksinen? Å, nazist, fascist, rasist, fare for rikets sikkerhet!» Hvordan går det an i et demokrati å ende opp med et sånt superråd på toppen av alle ombudsordninger som skal ivareta min rett til ytringsfrihet, sikkerhet, trygghet og leverett? Hvordan er det mulig, Geir, at det blir sånn? Hvordan har de klart det? Det er helt tragisk. Det skyldes at vi har ikke partilinger som hevder ukorrumpert, hevder folkets interesser, og som bidrar til en balanse. Høyresiden har jo adressert. Ja. Du så jo hvilken NRK-sjef vi fikk med en regjering som bestod av FRP og Høyre, og kun de. Ja, ikke sant? Er det mulig? Ja. Det eneste har de virkelig muligheten etter en uendelig lang rekke med Arbeiderpartifolk og SV-ere i ledelsen for NRK, bortsett fra Jon G. Bernander, som var en relativt lyseblå høyremann som ikke gjorde seg ut av seg på det politiske planet. Mm. Og de ryddet i hvert fall ikke opp i NRK slik jeg hadde håpet. Så har det ikke vært noen, og så får de endelig en mulighet, og jagge meg, så kommer det kanskje tidenes rødeste NRK-sjef. Det er spesielt. Så det er ingen som hemmer interessene du etterlyser på Stortinget i det hele tatt. Nei. Dessverre. Så kan det være at hun, Marie Simonsen i Dagbladet faktisk har rett. Det er Gro Harlem Brundtland som er Norges diktatur. Jeg mener, altså, nå har jo ikke jeg vært så heldig at jeg har spist middag med Knut Brundtland, da. Men er det liksom veien til himmelen i Norge? Jeg mener Stordalen, Røkke, hele det her subsidierte arbeidsgiverne, da. De kommer jo ifra den samme flokken med folk. Er helvig på å bli et oligarki i Norge med familien Norsk Arbeiderparti fra alle globalistpartier, altså fra FRP til Rødt. Altså jeg mener, det er jo ett globalistparti der, ikke sant? Hele greia. Ja, det er skremmende. Det er akkurat som en vegg er borte. Det er noe som ikke stemmer i det politiske bildet i det hele tatt. Det er en part som ikke er der lenger. Så det må man se for rett opp. Det må man få se og rette opp. Jeg håper at det kommer en ny titel i alle politiske, seriøse partier, som Demokraterne, Partiet De Kristne og alt det der. Og det er HMS-ansvarlig i styret og jobben. Og hvis jeg har fått bestemt arbeidsinstruksen, så skulle den personen ha hatt ansvaret for styrets medlemmer sin arbeidshverdagsmiljø. Det er bare et lite forslag som er rettet inn til politikken. Du, nå lurer jeg på om det er noe som har frøst her. Skal vi se? Så ut som en stivnal ut på. Så ut som det blir helt, helt stivt her. Skal vi se om vi bare har en legg, eller... ja. Da skal vi se. Jeg må ringe på nytt igjen, for det der vil jeg ha svar på. Ja, det vil jeg ha svar på. Ja, vi prøver igjen. Ja, men det så ut. Du frøs bare plutselig. Hører du meg igjen? Ja, nå hører jeg deg. Fikk du med deg det spørsmålet jeg stilte deg sånn helt på tampen? Mitt lille ønske her. Ja, det forslaget å være mest ansvarlig. Ja, for å ivareta så folk slipper å bli mobba, og folk blir ivaretatt pent og ikke blir hverken mobba av indre eller ytre krefter i forhold til partiet. Det er mitt forslag til deres landsmøte, faktisk. Ja, det bør vi ha, og det er jo for så vidt en videreføring av det vi også har programfestet om et borgerombud som skal ta seg av akkurat denne type forhold. Mm. Og det vi ser for oss her er et sterkt ombud som består av ulik type kompetanse som man trenger når man kommer i vanskelige situasjoner, og gjerne i konflikt med offentlige etater. Mm. Og da skal vi ha et borgerombud på det. Kjempebra. Kjempebra. Det finner vi om i partiprogrammet deres, ikke sant? Der står det vel... Ja, det partiprogrammet, for jeg har enda til gode å oppleve at noen sier de ikke har tenkt å stemme demokraterne etter å ha lest programmet vårt, så jeg anbefaler alle å lese programmet, for det er veldig gjennomarbeidet og veldig fornuftig. Så for all del gjør det. Vi er stolte av programmet.
Ja, og skal alle sammen stemme på dere, så trenger dere en del folk til å utføre de vervene og det arbeidet som står foran dere sikkert. Så hvem kontakter en hvis en bor rundt omkring og ønsker å bli medlem i Demokraterne? Da kan man gå inn på demokratene.org, og så kan man se på organisasjon, og så ser man på fylkeslagene, for det jo da 11 fylker, så man vet jo hvilket fylke man bor i, og da det et fylkestyre med representanter som kan svare på spørsmål. Mm. Og man riktig heldig, så det da etablert lokallag også i det området man bor i, den kommunen man bor i. Ja. Og da kan man ta direkte kontakt med lokallaget, så kan man sette i gang der, og da kan veien være kort til, til verv som gjør en stor forskjell. Og man kan få lov å slå et slag for Norge gjennom demokraterne. Det skal vi ikke forhindre. Vi trenger bare 3 personer for å lage et lokallaget sted. Mm. Det det vedtektene krever, at det må være minst 3. Mm. Og som regel medlemsgrunnlaget mye større enn det, så stort sett så kan vi få til det overalt, bare vi får parabeina litt. Mm. Kjempebra. Noe må gjøres. Så... Noe må gjøres, så, så gå inn på demokraterne.org/program og så bare lese gjennom det som står der, og der kan man også se litt på hvordan vi har sydd sammen organisatorisk. Så vi veldig glad for at folk orienterer seg litt når det gjelder demokraterne, for det noe vi medien ikke kommer til å fortelle dem, så da må man nesten ta litt initiativ selv og gå på nettet, det der vi På alternativ media, der får alle snakk. Og det er gjeldig... Det veldig takknemlig for det, og at vi får snakke fritt, og vi så samstemte også, så det blir ikke sånn, litt sånn vanskelig spenning som det kan bli hvis jeg tilfelligvis får en sjanse i et større medium. Ja, vanskelig å krangle med folk han veldig enig med, sånn i utgangspunktet. Men jeg håper jo også at vi skal få inn Selle fra partiet De Kristne, og han skal få den samme talefrihet han også, og globalistpartiene får lov til å komme dem også. Jeg tar gjerne en prat med dem om en hel haug med grunnlovsting og forskjellige ting. Men det er klart at, at folk sier de har ikke noe tillit til politikere, og da sier jeg uansett så må en politiker fylle en politikers stol. Det skjer ingen forandring i Norge uten at noen tar plass i kommunestyret, i fylkesting, i bystyret, i Stortinget og rundt omkring i komiteen. Der må vi ha mennesker, skal vi klare å skape en forandring, og da... Er det jo et spørsmål om hvem man vil ha tillit til. Jeg vet i hvert fall at de partiene, de 9 partiene som sitter på Stortinget i dag, de tror jeg har utspilt sin rolle. Det var en liten ting på tampen hvis vi rekte inn sånn fort. Valgfusk, var det valgfusk eller var det et rettferdig valg vi hadde nå sist? Det vil jeg ikke uttale meg om, jeg vet ikke nok om det, men jeg kan ikke påstå at det var valgfusk. Vi fikk en dårlig avslutning, vi gjorde det, jeg kan nesten ikke si noe særlig mer enn det. Nei. Jeg håper at det har gått riktig for seg, og selvfølgelig også at det gjør det de valgene som kommer, at ikke man skal stå stangen mot veggen for det er et eller annet som fusker i systemet. Det er, regner ikke med at det er det. Betyr det, at dere... Så kan jeg si en liten ting, og det at vi gjerne vil ha direkte demokrati, det har vi ikke snakket om. Nei. Men det betyr at da blir kommunestyrer og storting og så videre, det blir mer sånne forretningsministerier som utfører folkets vilje. Det er egentlig det vi vil. Dit skal vi føre det senere. Ja. Og da skal vi ha mange folkeavstemninger, sånn som i Schweiz. Mm. Høres flott ut. I denne omgang så ønsker jeg deg bare lykke til. Før valget kommer vi helt sikkert til å snakke mer sammen. Jeg håper vi finner et område vi kan være litt uenige på. Det hadde vært litt artig. Men det blir vel vi var til og med enige på ulven, så det ble vanskelig dette her. Ja, ikke sant? Ja, det gjorde det jo skikkelig komplisert. Nei, men jeg ønsker jo alle sammen som ønsker å gjøre noe for å forandre landet til å bli et bedre sted å bo, hjertelig lykke til. Og så snakkes vi igjen siden. Det gjør vi. Takk for det. Hils kjente i partiet. Ha det bra.